Vi i Fint fransk orkester får jo hundrevis av henvendelser fra folk som lurer på hva slags oppsett vi har på scenen, og hvem bruker utstyr, og alle slags stoler og bord og ting og tang som vi har med oss. Så nå skal dere få en innføring i dag. Og vi begynner med Theo. Hva er det du har her da? En kontrabass. Oi, se her. Stella Theo. Radio Teknica ATM 350. Og har en over 100 år gammel kontrabass. Så har vi Don Johan. Hei, hei. Bryr du deg om sånne tekniske ting du har egentlig? Ikke så, men jeg har jo en sang- og talemikk her da. Det er jo viktig at folk hører hva jeg sier. Selv om jeg har et stort organ, og kunne klart meg uten. Og så to kondensmikker, en til diskant og en til bass. Ja. Sånn så proffene mikker har trekspill. Ikke noe sånne påklistret greie? Nei, vi har litt luft. Så er det Jolie Eva sitt oppsett. Fortell om han først da. Marcel. Ja. Leketøyspiano, som har fått seg litt røff behandling gjennom årene her. Dette beinet datter på metrostasjonen i Paris. Tuller ikke. Helt sant. Helt sant. Og så MicroKey Air, som er koblet til Mac'en, som igjen er koblet til iPad'en. Ja. Og her kan det velges forskjellige. Og stativet har Le Couture lagt egenhendig. Ja. Her er det borrelås under, og all slags. Ja. Mm. Og så, gestulær resistans, mikrofonen. Min superfine KSM9, sure. Ja. Så er den sølvfarget, for det skal se litt sånn bling ut. Og så vannflaske. Ja, du har det faktisk da. Nå krøsje. Det har ikke jeg fått med meg, egentlig. Du har alltid med den. Altid med vann. Og så, The Man, The Legend. Bonjour. Dominique. Comment allez-vous? Den bacanelle. Oui. Valise. Ça va bien? Du har trombone. Ah, tu trouves ça cool. Hæ? Du tror så cool. Synes det kult, ja? Ja, jeg synes det kult, ja. Jeg elsker trombonen. Det kult. Men c'est parce qu'elle m'adore. Nei, jeg liker trombonen. Ikke deg. Trombonen. Ah, oui. Ja. Dominic kan bruke akkurat samme mikrofon som Theo. Og så har han en litt rimeligere tomannsak på trompeten. Og ellers en Neumann KSM. 105, tror jeg du har. Ja. Og så er det meg! Notre petit coton! Ja, ja. Jeg spiller på Gretsch, gitar elektrik. Den så er det. Oh la la la, quel beau cul. Ah, oh la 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 la, quel beau cul. Oh la cul! La cul grand! Så har jeg whatever slags mikrofon jeg kan få. Okay, whatever på fransk, egentlig. N'importe quoi. N'importe quoi, det mikrofon n'importe quoi. Oh la la. Og så har vi Django-gitaren, lete knall, et DPA. Det var teknisk, og det er kjedelig. For egentlig så er det som er så stas i fint fransk er at vi har denne fantastiske saken her. Du må fortelle, hvordan oppstod den stolsofaen? Det var en idé jeg hadde om at man både kan ha to stoler, men også en sofa. Så det her trekker jeg. Hva er tiden på her? Er det? Dette har de over til oss, de som på puter og sånn, i Løkkeveien. Puter og sånn? Løkkeveien. I Løkkeveien. Stavanger. Løkkeveien. Hva sier du? Løkkeveien. Løkkeveien. Ja, vin. Litteratur. Vin, det er overalt. Du har sett den faktisk. Vi sitter her, hva du det, Don Johan? Litteratur, ja. Jep. Charlotte. Charlotte. Lommespeil. Ceci est une pipe. Ja, men jeg synes det her var bra. Jeg vet ikke om det er så mye mer å fortelle noe om meg pip. No! Nei, ok. FFO out.